Og du gnir deg i hendene, Arlen. Jeg er så glad. Enkelte ting gjør meg glad. Enkelte ting gjør meg kjempeglad. Altså, det har I hvert fall hjulpet meg I min argumentasjon mot en rekke mennesker. Jeg kjenner den saken som nå skal tas opp. Ja, og først og fremst så må jeg bare gjøre et markant skille. Ja. For jeg vet at det finnes mennesker som har hudsykdommer ja. Som gjør at man trenger sol. Mm. Og de tar solarium, og de går gjerne på sykehus og tar det. Ja, og enkelt at de får ja. Egen sånn overseng. Ja, og ja. Dette helt i orden for meg. Ja, for Men meg også. Men alle dere andre som legger dere under lysrør, hva det som skjer? Hva det som foregår? Nå det sagt. Denne saken kunne jeg jo ikke unngå. Kan jeg få lov til å ta overskrift? Ja, men da må du ha dramatisk pause før du tar siste del av overskriften. Ja. Du klar? Jeg klar. Sjekket renholdet på solarier I hovedstaden. Fant sædrester I... Alle! Alle! Sæd overalt! Og det så festlig. Der altså... Det var ikke sånn... Jeg hadde tenkt sånn, ok, 50% sæd. Det var 100% sæd, folkens. 100%. Det var ikke en plass det ikke var sæd. Tenk på det. Og det ganske mange solarium I Oslo. Ganske mange solsenger. Og der altså manneljus I hver eneste solseng. Tenk litt på det. La meg ta et lite sitat. Du må I hvert fall ikke legge hodet på hodeputa. Oh, yes! Oh, bransjen uttaler seg også. Det flere som har sex der enn det vi var klar over. Vi må skjerpe rutinene. Kødda du, eller? Det flere? Kødda du? Jeg tror alle, enten med hverandre eller alene. Til deg som tok sol før du dro på jobb I dag og hører på det her. Vask deg I ansiktet men, ditt. Hvorfor? Men dette viser jo, det jo selvfølgelig, det jo ingen overraskelse at det sæd overalt. Jeg vil gjerne vite hvor mye lefsejus var det. For det må jo være noen... Og dette går jo bare på det enkle faktum at alle har sex med seg selv, og skammen har vi for lengst fjernet. Det sunt, vi snakker om at du må få sika av prostatavæska, for det sunt å onanere mye. Mm. Og for damer det også bra. Men noen damer må jo... klappe lefsa litt. Mm. De må jo det. Ja. Altså, de liker også det. Ja, ja. Alle liker det. Det er ikke noe skam ved det. Men det sæden seg fremtredende, og jeg synes det gøy. Og hun rengjøringseksperten... Ja, kan vi ta det sitatet? For å si det ekkelt. Jeg synes det trist at folk betaler penger for å legge seg inn her. Her blir man ikke brun og bli, men brun og møkkete. I verste fall kan man bli syk. Jeg enig med hun at det ekkelt, men jeg synes ikke det trist... Det ikke sånn at jeg blir sånn Det på sæd på sæd Jeg mer sånn Ja, der får du Når du går og legger deg I et solar Det mest ubrukelige du kan finne på å gjøre Og da har jeg distinguert Jeg har skilt ut De som faktisk har et medsynsbehov for det mm. Så det bare å ro dere helt ned der ute Dette ikke en ny runde krenkefest De har lov Og jeg tror ikke det sæd overalt på de sykehus solsengene Nei men, hvor, men det gøy at det ikke bare sæd I solsenga Det sæd på veggene Det sæd på der andre knappene du betjener, panelet, sæd på hodeputa, på gulvet, overalt. Og da det liksom, hva det en spreder der inne? Skyter han ut? Hva det som foregår? Hvor, altså, hvis noen har sex I solseng, det kan ikke engang være behagelig. Hvordan gjør de det? Det døra åpen? Altså den... Ja, så tenker jeg også, hvis du... Overporten? Og så tenker jeg, det jo bare sånn, hvor lenge ligger du? 9 minutter, kanskje? Nei, mer enn det de som virkelig bruner. En halvtime? Ja, det tror jeg. Det må være upraktisk, for de jo ikke gode å ligge I de der solsengene. Det kan jo hende at noen har funnet en teknikk som vi ikke vet noe om, siden vi benytter oss veldig sjeldent av det her. Ja. Ja. Men der har dere det, folkens. Ta litt sol, men vær klar over at det mye vaffelrøret som ligger og sika rundt rørene der. Hæ? Ta den med deg, ikke?